heter Kjersti, jobber for Ulstein kommune. Det å være i bevegelse er veldig bra for kroppen og humøret. Det er anbefalt minimum 30 minutter daglig. Det kan gjerne deles opp i flere bolker, for eksempel 3 ganger 10 minutter. Øvelsene jeg skal vise, de kan gjøres inne, men det er absolutt kjekkest å gjøre dem ute. Kom og bli med!